Trondheim og flyr av en stund mot Torshag på besøk i Holand med alt for stort modellfly. Kameraten min heter Trondheim by, han er svei i ryggen for modellfly. Han hører hva du spør om, men han svarer bort i natta. Han ser ut som en karavær som akkurat har tatt ham. Og like sikkert som det går mot vår, så kommer han på besøk hvert annet år. For det ene året bruker modellfly, det andre man reparerer garasjen sin og sånt. Og for en måned siden fikk jeg telefon ifra kameraten min på Lamoen. Jeg hørte hva han spurte, men jeg svarte bort i natta. Han mumlet om noen greier som jeg ikke skjønte skvatt om. Han sa, jeg vet at du har motorsag og kjørt, så har jeg gamle krag og et modellfly bak i bil som kom dreng til begge det land. Dagen etter var hagen stinn, da motorsag og børs i bensin, og finne et modellfly som var det største jeg hadde sett. Det gikk en ripsbusk under vingtippen og minst 5 kilo poteter i kokpiten. Dette går til helvete, sa jeg, og jeg fikk rett. Fly var en Cherokee, jeg sa, samme faen bare kjære av de. Det ser ut som en trenger en Rolls Royce Merlin. Da tok vi motorsaga mi og våre fire hurling. Og så surr han fast til Cherokeen, og så måtte jeg putte en propell og fylte av bensin. Og gamle motoren en dram og tok resten selv, og så begynte han å dra i snora. Prrr. Men da skulle du sett det ble liv i røra. Matjorda stod som hest godt rundt øra, og madame ropte, hei, se hva her du gjør. Ja, hva skal en stakkars si, så jeg smilte og vinket, men stautene skvatt og jordsmåne minka, og kona tok fugeren og bikkja og strøyk på døren. Men da letta flymaskin, mens den spetta flammer og hosta skinn. Det hørte som finalekamp på Ullevål stadion, da sa noen bak meg, jeg har glemt å skru på radioen. Jeg sa, gi noe beng i NRK, se å få den flymaskinen nå, men det trengte visst ikke hjelp til det, for det greier det helt alene. Først flaksa med vinga som kollar gold, og så tok hun en innvendig baklengsroll. Da bytte jeg siderord og høyderord og flassa, og noen strøt i buksa for jeg hørte alt det bassa. Da tok han ratt min kragen sin og tømte magasin. Førstemann i mål nå vinner, og det er Tor Arne Lindgren! Han tar helt sin vei gjennom første
Landingen i Bravo. Her er flygerne klare. Er dommer klar? Negativt. Han står der, ja. 5, 4, 3, 2, 1, kjør! Arnfinn, du må ta en roll. Og Pål var innenfor pylon. Han må også ta en roll, eller en 360. Det er bra. Ligger nekk i nekk med Arnfinn og Pål her nå. Pål ligger et lite hestehud foran. Har begge to flyverne tatt straffen sin. Og Pål kjører veldig nærme pylonen som vanlig. Ligger nå godt foran. Det var fire, og det var igjen Pål Vindballe som endelig fikk det til. En applaus! Med henne på ringen. Der var han X6, meget godt gjennomført, han fikk en fortjent tredjeplass i finale hitet. Arnfinn ligger rundt på ryggen her.